Nåde være med dere, og fred fra Gud, vår far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til langfredagsgudstjeneste i Sjømannskirken i London. La oss be. Evige, nådige Gud, du sendte din sønn for å lide og dø for vår skyld. Vi ber deg, åpne hjertene våre for korsets gåte. La Kristi kors bli tegnet på håp i en verden, merket av lidelse og ondskap. Ved din sønn, Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den hellige ånd lever og råder, en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Vi er i den stille uken, i pasjonstiden, den andre dagen, av de tre dagene i Triduum, langfredag. Disse dagene som forkynner mysteriet i troen vår. Når Kristus døde, sto opp og skal komme igjen. Og hvordan alt henger sammen med alt. Passion, det er lidelse og lidenskap. Lidelse i møte med verdens dødskrefter. Og lidenskap i møte med livets muligheter. Påskens fortellinger former vår kultur og driver mennesket til frihet. Den jødiske påskefortellingen forteller om veien til frihet bort fra slaveriet. Og vår fortelling rommer også dette aspektet, men på en enda mer grensesprengende måte. Nemlig at veien til frihet går gjennom at døden ikke får siste ordet. At vi ikke er alene i vår siste time. There is more to come. Derfor er det viktig at vi alltid forteller påskefortellingen, og at den ikke blir borte. Langfredagslesningen følger Jesus gjennom de tre G-er. Fra bønnestunden og pågripelsen i Getsemanehagen, til Gabata, landshøvdingens borg, stedet han dømmes, og så til Golgata, hvor han dør. På alteret så ligger det fem røde roser, en for hver av Jesus år, samt en tornekrone. Korset er det umulig å komme utenom i dag, Jesu dødssted.
I dåpen blir vi tegnet med det hellige korsets tegn. Og gjennom lange tider kjenner mange at det å tegne seg med korset gjør en godt. Korstegnet fra himmelen, fra hodet til hjertet, og fra skulder til skulder. Men det kan også se at på den måten at vi åpner oss mot andre. Bevegelsen fra himmelen ned til oss og vår åpning til andre. For meg er noe av det som står sterkest i dagens tekst. Jesus siste ord på korset. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Fordi det har gitt oss den gaven at vi aldri mer skal bli alene. Uansett hvor vi er og hvor alene vi føler oss. La oss høre dagens evangelium, slik det står skrevet hos Markus i kapittel 14 og 15. Da de hadde sunget lovsangen, gikk de ut mot Oljeberget. Jesus sa til dem, «Dere kommer alle til å falle fra og vende dere bort fra meg, for det står skrevet, «Jeg skal slå gjeteren, og sauene skal bli spredt. Men etter at jeg har stått opp, skal jeg gå i forveien for dere til Galilea.» Da sa Peter, «Om så alle vender seg bort fra deg, jeg gjør det ikke.» Jesus svarte, «Sannelig, jeg sier deg, nå i natt, før hanen galer to ganger, skal du fornekte meg tre ganger.» Men Peter forsikret, «Om jeg så må dø med deg, vil jeg ikke fornekte deg.» Det samme sa de alle. Da de kom til et sted som heter Getsemane, sa han til disiplene, «Sett dere her mens jeg ber.» Så tok han med seg Peter, Jakob og Johannes. Han ble grepet av angst og gru, og han sa til dem, «Min sjel er tynget til døden av sorg. Bli her og våk.» Han gikk fram et lite stykke, kastet seg til jorden og ba om at timen måtte gå ham forbi, om det var mulig. Han sa, «Abba, far, alt er mulig for deg. Ta dette begeret fra meg. Men ikke som jeg vil, bare som du vil.» Da han kom tilbake og fant dem sovende, sa han til Peter, «Simon, sover du? Klarte du ikke å våke en eneste time? Våk og be om at dere ikke må komme i fristelse. Ånden er villig, men kroppen er svak.» Igjen gikk han bort og ba med samme ord. Da han kom tilbake, fant han dem igjen sovende, for øynene deres var tunge av søvn, og de visste ikke hva de skulle svare ham. Han kom til dem for tredje gang og sa, «Dere sover og hviler fremdeles. Nå er det avgjort. Timen er kommet. Menneskesønnen skal overgis i synderes hender. Stå opp, la oss gå. Han som forråder meg er nær.» I det samme, mens han ennå talte, kom Judas, en av de 12, og med ham en flokk som var væpnet med sverd og stokker. De kom fra overprestene, de skriftlærde og de eldste. Forræderen hadde avtalt et tegn med dem. «Den jeg kysser, han er det. Grip ham og før ham bort med sikker vakt.» Og da han kom, gikk han straks bort til Jesus og sa,
«Rabbi!» og kysset ham. Så la de hånd på ham og tok ham til fange. En av dem som sto der, dro da sverdet hogg etter øversteprestenes tjener og kuttet av ham øret. Men Jesus sa til dem, «Dere har rykket ut med sverd og stokker for å gripe meg, som om jeg var en ransmann. Dag etter dag var jeg hos dere og underviste på tempelplassen, men da grep dere meg ikke. Men slik skulle skriftene oppfylles.» Da forlot alle ham og flyktet. En ung mann var i følge med Jesus. Han hadde bare et linklede om seg. De grep ham, men han slapp linkledet og flyktet naken bort. De førte Jesus til øverstepresten, og alle overprestene, de eldste og de skriftlærde, kom sammen. Men Peter hadde fulgt etter ham på avstand, helt inn på gårdsplassen hos øverstepresten. Der satt han sammen med vaktene og varmet seg ved bålet. Overpresten og hele rådet prøvde å skaffe vitneutsagn mot Jesus for å få ham dømt til døden, men de fant ikke noe. Mange vitnet falskt mot ham, men vitneutsagnene deres stemte ikke overens. Da sto noen fram og kom med dette falske vitneutsagnet mot ham. «Vi har hørt ham si, jeg skal rive ned dette tempelet som er gjort med hender, og på 3 dager bygge et annet som ikke er gjort med hender.» Men heller ikke her var det samsvar mellom vitneforklaringene. Da reiste øverstepresten seg, steg fram og spurte Jesus, «Har du ikke noe å si til det de anklager deg for?» Men han tidde og svarte ikke et ord. Igjen spurte øverstepresten, «Er du Messias, sønn av den velsignede?» Jesus svarte, «Jeg er det, og dere skal se menneskesønnen sitte ved kraftens høyre hånd og komme på himmelens skyer.» Da flerret øverstepresten kappen sin og sa, «Hva skal vi nå med vitner? Dere har hørt Guds bespottelsen. Hva mener dere?» Alle fant ham skyldig til å dø. Da ga noen seg til å spytte på ham, og de bandt øynene hans, slo ham med knyttneven og sa, «Nå kan du være profet!» Og vaktene gikk løs på ham med piskeslag. Imens var Peter nede på gårdsplassen. En av tjenestejentene hos øverstepresten kom forbi, og da hun fikk øye på Peter der han satt og varmet seg, så hun nøye på ham og sa, «Du var også med denne Jesus fra Nazaret.» Men han nektet og sa, «Jeg fatter og begriper ikke hva du snakker om.» Så gikk han ut i portrommet og hanen gol. Men jenta fikk øye på ham og begynte igjen å si til dem som sto omkring, «Han er en av dem.» Men han nektet på ny. Kort etter sa også de som sto der til Peter, «Visst er du en av dem, du er jo også galileer.» Men han ga seg til å banne og sverge, «Jeg kjenner ikke denne mannen dere snakker om.» I det samme gol hanen for annen gang. Da husket Peter det Jesus hadde sagt til ham. «Før hanen galer 2 ganger, skal du fordekte meg 3 ganger.» Og han brast i gråt. Straks det ble morgen, og oversteprestene med de eldste og de skriftlærde, altså hele rådet, hadde holdt møte, bandt de Jesus, førte ham bort og overga ham til Pilatus. Pilatus spurte ham, «Er du jødenes konge?» Jesus svarte, «Du sier det.» Overprestene kom nå med mange anklager mot ham, og Pilatus spurte ham igjen, «Svarer du ingenting? Du hører jo alt det de anklager deg for.» Men Jesus svarte ikke et ord, og Pilatus undret seg. Hver høytid pleide Pilatus å gi en fange fri, den folket ba om. En som gikk under navnet Barabbas, satt fengslet sammen med de opprørerne som hadde begått et drap under opprøret. Da mengden møtte opp og begynte å be Pilatus gjøre som han pleide, svarte han, «Vil dere at jeg skal løslate jødenes konge?» For han visste at det var av misunnelse overpresten hadde utlevert Jesus. Men overprestene egget folkemengden opp, så de ba ham gi Barabbas fri i stedet.
Pilatus tok på ny til ordet. «Hva vil dere da at jeg skal gjøre med ham som dere kaller jødenes konge?» «Korsfest ham!» skrek de tilbake. Pilatus spurte, «Hva ondt har han da gjort?» Men de skrek bare enda høyere, «Korsfest ham!» Pilatus ville gjerne gjøre mengden til freds. Han ga dem Barabbas fri, men lot Jesus bli pisket og overga ham til å bli korsfestet. Soldatene førte nå Jesus inn i borggården i det som kalles pretoriet, og kalte sammen hele vaktstyrken. De kledde ham i en purpurkappe og flettet en tornekrone og satte den på hodet hans. Så begynte de å hilse ham. «Vær hilset, du jødenes konge!» De slo ham i hodet med en stokk, spyttet på ham og la seg på kne og hyllet ham. Da de hadde hånt ham, tok de purpurkappen av ham og kledde han igjen i hans egne klær. Så førte de Jesus ut for å korsfeste ham. Og de tvang en mann som gikk forbi til å bære korset hans. Det var Simon fra Kyrene, far til Alexander og Rufus. Han var på vei inn fra markene. De førte Jesus ut til et sted som heter Golgata. Det betyr hodeskallen. De ville gi ham vin med myrra i, men han tok ikke imot den. Så korsfestet de ham og delte klærne hans mellom seg ved å kaste lodd om hvilket plagg hver skulle få. Det var ved den tredje timen de korsfestet ham. Innskriften med anklagen mot ham lød «Jødenes konge». Sammen med ham korsfestet de to røvere, en på høyre og en på venstre side av ham. Og det skriftordet ble oppfylt som sier «Han ble regnet blant lovbrytere». De som gikk forbi ristet på hodet og spottet ham. «Se, nå du som river ned tempelet og bygger det opp igjen på 3 dager, frels deg selv og stig ned fra korset.» På samme måte hånte også overprestene og de skriftlærde ham og sa til hverandre, «Andre har han frelst, men seg selv kan han ikke frelse.» «La nå Messias, Israels konge, stige ned fra korset, så vi kan se og tro.» Også de som var korsfestet sammen med ham, hånte ham. Da den 6. time kom, falt det et mørke over hele landet, helt til den 9. time. Og ved den 9. time ropte Jesus med høy røst, «Eloi, Eloi, lema sabachthani!» Det betyr min Gud, hvorfor har du forlatt meg?» Noen av de som sto der hørte det og sa, «Hør, han roper på Elia!» Da løp en bort og fylte en svamp med vineddik og satte den på en stang og ville gi ham å drikke. Han sa, «Vent, la oss se om Elia kommer for å ta ham ned.» Men Jesus ropte høyt og utåndet. Skulle redde deg.
skaffel ser jeg ned. Det var du som led. En mager mann som stille lider, evig Gud til alle tider, i himmel og på frelser og min mor. Jeg ser hva du har gjort, og legger kronen bort. Straffen lå på deg, og nåden bærer. La oss be. Herre, aldri fatter vi det som skjedde i Golgata-mørket. Vi dømte din sønn, for vi ville ikke høre på ham og se oss selv med hans øyne. Likevel hører vi nå i hans brutte røst din kjærlige stemme tale til oss. Og vi ser på hans sårede kropp at din kjærlighet er sterkere enn vår dom. Gud, hvor uransakelige dine veier er. Han elsket for at vi skulle elske. Han led for å forsone verden med deg, og han døde for at vi skulle leve og bære kjærligheten ut i verden. Nå skinner lyset i mørket. Nå tør vi tro og håpe. Og med oss skal alle slekter love, prise og ære deg, Gud Fader og Guds Sønn i ånd og sannhet, fra evighet til evighet. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. I dine hender, Herre Gud, overgir jeg min ånd. Du forløser meg, Herre, du trofaste Gud. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ånd. I dine hender, Herre Gud, overgir jeg min ånd. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.